3 Hei, hallo, og kom til gutta på tur, nei Det er vel, hva heter det? Minecraft-gjengen var det? Ja, det var det jeg kom på, det var det jeg heter. Ja, det var det du mente. Ja. Skal vi se, jeg holder på å lage meg noen stiger for å komme ned til The Mines of Moria. Nice. Ja, jeg kan ikke bare begynne. Det er slags det. Oi. Nei, det blir feil. Altså, jeg mangler på mat. Ja, det har vi alle, Morten. Altså, jeg må dø. Jeg har ett hjerte og to hunger bar. Det var litt som... Selvmord! Oi, jeg døde nesten. Jeg død. Å, fjor. Jeg datt ned fra et sted, og så skal jeg bare nå... Sånn, ja. Ok. Jeg datt ned fra et sted når jeg holdt på å lage stiger, og så smekket jeg på meg selv. Å nei, jeg mangler massevis av... Hæ? Hvorfor det? Eller jeg smekket meg. Jeg smekket meg ikke akkurat. Jeg trenger mer wood og mer stiger. Mer wood og mer stiger. Kødder du meg? Morten? Ja? Når jeg datt i sted liksom, ikke sant? Ja. Så hadde jeg tatt liv igjen, og når jeg bygde meg opp igjen, så var det en spider rett på oversiden av hullet mitt. Åh, uflaks. Åh, fytte grisen. Ikke kult, altså. Nå skal jeg skrive med regnbuefarger. Ok. Ja, gullfarger, eller... Det heter gull på den pluginen, men... Ser ut som oransje. Åh, nei. Nei, det er ikke det. Ja. Nei! Men så må jeg komme på meg! Sånn ja, det heter Spider. Spider? Spider, sånn ja. Flott. Slash, color... List? Gold. List. Nei, nei, nei. Det er color, me, også navnet, også fargen. Ok, ok, ok. Altså var color. Jeg skal ikke. Sånn, ja, det var bedre. Flott, det. Det var bare color me. Color me. Eple! Tykker det. Joho! Jeg må se. Jeg har to epler. Nå har jeg fått tilbake den byen din mot en spesial. Ja, få den. Ja, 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 bare tepe til meg, du. Hvis du vil ha den. Tepe. Hvis du vil ha den. Tenk på å få en rutine til byen med en skeleton. Det hadde vært litt sykt. Bare vent litt. Bare vent litt grann. Ok, ok. Du skal få den, du skal få den. Åh, så forsvant den igjen. Jeg sier ifra. Ja. I say ifra. Bra. Very bra. Very bra. Very bra. Skal vi se. Jeg må få massevis av sånne der stiger. Åh, mini! Kom igjen, din mini. Din mini. Mini snart. Mini. Kom igjen nå. Ødelegg grus. Åh, flint. Joho. Skal vi se. Åh, sånn ja. Sånn, ok. Sånn. Nå er det bare med min lilla skrift. Joho. Endelig, ja. Nice. Endelig har jeg fått meg ordentlig mine-ting, egentlig ikke siden jeg har glemt trappen eller sånn. Du driver og dreier på mine zombier. Ja. Det er mine, Morten. Gå til dine zombier. Dette er min fest, ok? Det er din fest. Og her er mitt party. Åh, dette er episode 5 forresten. Det kom vi på nå. Den der sånn, den creeperen sprang, liksom. Liksom. Og du sprang også, tydeligvis. Og spiders er litt grann skumle. Du ble drept av en spider som jeg ble da. Oi, det er legget løtt. Legget? Nå legger jeg på meg. Legger du? Ja.
Hva skal liksom det bety? Sånn, ja. Legger du? Hva mener du med legg? Legg? At jeg legger? FPS eller internett på en måte? FPS. Ja. Og du som har verdens beste FPS? Altså, nå har jeg ikke Optifine da. Å nei, jeg har lastet ned Optifine. Det ser ut til neste episode. Oi, ja. Nå legger jeg skikkelig. Ja, ja, ja. Jeg ser det. Åh, du fikk en gulrot. Gratulerer. Jeg har også fått gulrot av zombie. Så jeg har en farm som går perfekt her. Egentlig ikke. Ikke perfekt i det hele tatt. Ikke perfekt, liksom. Liksom... Jeg prøver å ta en chunks han litt, da. Så mye... Ja, smart. Ok, skal vi se. Hvorfor er det mye som er så sensitiv noen ganger? Noen ganger er han plutselig sånn der går sånn kabonga-stil. Kabonga-stil, faktisk. Oi, jeg har 15 FPS. Oi, gratulerer. Med dagen! Jeg tror jeg tar en sånn render distance litt, ja. Jeg prøver å lukke noe. Det hjelper ikke særlig, men det er bare sånn det er. Liksom... Måten du filmer du også, ikke sant? Ja. Ja, nice. Ok, liksom... Må lage noe mer pickaxer, liksom. Ok, sånn der. Se. Nå har jeg tre pickaxer, liksom. Ok, et nytt egg. Kan vi ha flaks denne gangen, Morten? Men hva er jeg på nå? Morten? Ja, nå er jeg 60. Nå går jeg greit. Litt forskjell, kanskje? Ja. Sånn, ja. Åh, der var det spider. Oi, sånn. Nei, ikke spreng. Sprang han? Han sprang huset mitt. Husk å fikse opp, Morten. Ja. Morten, liksom, liksom. Ok, egg. Egg, jeg velger deg! Seriøst, ingen kylling denne gangen heller. Åh, gosh, altså. Oi, sånn, jeg dør her, nesten. Liksom... Du har fått tilbake bua di, forresten. Liksom, Ja, det er du. Jeg må løpe. Løp i vei, du. Og nå, som jeg sikkert har hørt, så er ikke Sebastian med, siden han er ikke hjemme akkurat nå. Ikke sant, Morten, liksom... Ikke akkurat nå. Men han blir med snart, veldig snart. Jeg tror han kommer hjem i morgen. I morgen, så da blir det enda mer med han. Joho! Å nei, her var det bedrock, ja. Skikkelig smart. Nei, gud, ok. Skikkelig smart, liksom. Så, vent. Vet, se. Ok, skal vi se. Dette er bare nivå 6, ja. 6. Ja, ja, ja. Det er vel 12 level, nivå, liksom, nivå 12. Nei, å, shit! Morten, husk å fikse... Akkurat når jeg gikk ut av jordtingen min er lagd, så var det creep on spider der. Nei, det var creep on skeleton. Det er bare at du kaller det fordi det er jordting, vet du. Det er i hvert fall ikke hus, liksom. Nei, det var ikke huset mitt, det. Å nei. Ja, for huset ditt, altså. Sorry. Huset ditt er også en jordting. Nei, jeg er bare halve. Ja. Halvt jord. Halvt jord. Halvt hus. Hva kan det være? Er det Tobbytull? Er det et hus? Det er et jordhus. Det er et ljus. Et ljus. Ja, ja, ja. Hashtag bra, bra sagt. Creepy! Sånn ja, ok, bra, bra, bra. Ok, jeg tar på normal nå. Ja, nå gikk det bedre med FS og det. Så bra. Så må jeg bygge hus med nytt. Ja, ja, ja. Jeg holder på å ta kull, jeg. Jeg har lyst på diamonds. Ja. Mhm.
Jeg kommer til å få diamonds først, liksom. Ja, det får vi se på. Jeg kommer til å få diamonds først, liksom. Ja, ja, ja. Det får vi veldig se på, liksom. Gull! Jeg fikk gull. Jeg fant gull. Det kommer nesten ikke bruke til noen ting. Skal lage masse sånn golden apples og nuts apples og sånn. Liksom. Og klokke. Liksom. Klokke, ja. Altså, det, men det er ganske bra til sånn, sånn bring some potions. Mhm, ja. Mhm. Jep, jep. Nå må jeg finne veien til, nå må jeg holde kontroll, holde styr på veien da. Jeg tror jeg kommer til å finne veien tilbake nå. Se. Og ikke her, men her var det vært, oh, det er dit vi leter på. Sånn, ja. Ok. De der lydene der er skrekklydene mine. Skrekklyder? Ja. Jeg tror ikke jeg kommer til å finne veien tilbake akkurat nå da. Dessverre. Eller er det veldig bra? Det er vel det delte meninger om. Jeg synes det er dessverre. Liksom. Å, jeg finner ikke veien tilbake mot den! Hjelp meg! Finner ikke veien tilbake? Nei! Ok. Åh, kom igjen da. Hvorfor må alltid dette skje meg? Finne meg. Jo, kanskje jeg finner veien tilbake nå? Ja. Ja, ja. Kanskje? Dette er veien tilbake. Yes, da. Og hvorfor er det en creeper i veien min? Nei, den fant ikke veldig mye akkurat. Det er bra, det er bra. Så jeg har selvfølgelig glemt å ta med meg torches. Så, Morten. Ja? Jeg gir deg... Jeg gir deg noe kull hvis du kommer og henter meg med... Jeg gir deg... Hvor mange torches har du? Jeg har null. Men jeg har kål. Ja, det er... Ok, da, det går fint. Jeg bare bruker cobblestone til å finne veien tilbake igjen. Sier vi liksom... Sier vi? Jeg lurer på om jeg kommer tilbake i livet herfra. Skal vi se, liksom... Her var hun... Plutselig så filmer du ikke lenger nå. Har du lite plass, kanskje? Jeg skal sjekke. Ja. Slett nå, da. Har ikke ditt... Har ikke du 2 terabyte? Hva er det mindre? Jeg frapstinger tar jo en del. Og så har jeg lasten en del også, da. Ja, men uansett, 2 terabyte. Det er mye, uansett. Ja. Du kan ikke ha 2 terabyte hvis det er full... Nei, det kan jeg. Det jeg tenker. Så sjekker jeg hvor mye jeg har. Ja. Nå risikerer jeg alt, rett og slett. Driver og er med lava og sånn, liksom. Kan jeg få diamonds? Jeg er på level 13 nå med fullt av lava. Kan jeg det, kanskje? Kanskje. Det håper jeg. Diamonds her? Nei. Nei, ja, nei. Åh. Vi har iron og redstone og gull i hvert fall. Det vet ikke jeg. Ja. Lava. Lava. Ok, skal vi se. Er det dypt her? Ja, ganske. Ser det ut som det er... Det ser ut som det er ganske dypt, liksom. Ok, nå får jeg litt oversikt. Ja, bra. Er det ingen diamonds, er det jo skuff, liksom. Skuff, altså. Liksom. Liksom.
Da gjør vi sånn, liksom. Sånn, ja. Her tror jeg ikke det er noe spesielt, så... Vi fjerner den der. Det var en zombie. Dør. Sånn, ja. Drukne. Hun var rett opp i lavaen og bare... Liksom... Forsvant. Forsvant under lavaen. Ja. Ja. Var det ikke diamonds her? I need diamonds, og hvorfor er musen alt for sensitiv? Det skjer en gang med min. Det skjer altså før. Ja, nei, det... Fysj, altså. Rett og slett. Litt og skritt, liksom. Ja. Kanskje jeg burde tenke på å lage meg en arm etter hvert? Er det mor, liksom? Jeg liker ikke vann i Minecraft! Minecraft! Håper jeg finner veien tilbake nå. Jeg tror jeg har laget sånn veiting ganske så greit, liksom. Zombie! Kom til meg, kom til meg! Du er en villager, så du kan ikke være særlig smart. Kom hit. Å nei, jeg var kanskje ikke særlig smart der. Altså, ja. Bra. Det var så dypt der, altså. Sånn, ja. Drukne i lava, du. Du har det godt av det, vet du. Ok, sånn. Det skjer noen tekstlige problemer her. Ja. Men nå er Morten tilbake igjen. Kan du filme nå, da? Ja, jeg filmer nå. Det er bra. Jeg tror vi har hans på ganske lenge, da, for eksempel. Tror jeg også. Skal vi kanskje avslutte? Ja, det kan vi. Så vi bare trykk like. Abonner. På mere. For mere, ja. Ja. Ha det bra. Ha det.